Blå Kors er den største ideelle aktøren innen avhengighetsbehandling i Norge. Her får mennesker som er avhengig av rusmidler og spill et bredt sammensatt behandlingstilbud som går under betegnelsen TSB. Er det noen av dere som vil ha mer sjokolade? Det var ikke dumt med kjøver nå. TSB, det står for tverrfaglig spesialisert rusbehandling. Det er spesialisthelsetjenesten som skal bidra til å behandle rusmiddelproblemer. Lade behandlingstenter, har du snakket med Rimar? Og det som kanskje kjennetegner Blå Kors sin rusbehandling først og fremst, er at vi er opptatt av å jobbe helhetlig med mange forskjellige livsområder. Det er ikke sånn at vi plukker ut rusproblemet og behandler det som en sånn isolert, privat problem hos den enkelte pasient. Men at vi ser denne pasienten som en del av et system, hvor endring hos den ene personen påvirker resten av systemet. Da må vi forholde oss til alle typer livsområder. Familie, nettverk, økonomi, hverdagsmestring, psykisk helse, kognitiv fungering. Og gi den gode hjelpen som er tilpasset den enkelte. Blå Kors har behandlingssenteret spredt utover landet. Pasientene får tilbud om innleggelse, poliklinisk behandling og ambulerende tjenester. Her på Haugalandå senter så har vi vært opptatt av å lage en organisering på tilbudet som samsvarer med sånn som vi oppfatter problematikken avhengighet representerer. Vi ser på dette som en livsstilssykdom. Vi ser at det tar ofte lang tid. Det krever mot, det krever utholdenhet, og det krever ikke minst langsiktighet i endringsarbeidet. Derfor har vi forsøkt å lage tilbudet annerledes. Når du blir pasient på Haugalandå senter, så får du tildelt en hovedbehandler. Den hovedbehandleren vil du ha så lenge du har kontakt med institusjonen. Det betyr at vi kan tilby stor grad av forutsigbarhet. En trenger ikke å fortelle historien sin mer enn en gang. Og det blir langsiktighet i måten vi tenker behandling på. Svært mange av våre pasienter har opplevd krenkelser, vold og overgrep. De har hatt strevsomme oppvekster, gjerne preget av traumer. Og rusmiddelbruken kan ha blitt en måte å overleve på. Jeg tenker at traumebehandling er en svært viktig del av det behandlingstilbudet en skal ha i TSB. Vi vet at mennesker med traumelidelser og rusmiddelproblemer gjerne strever med søvn, med å få en god struktur, med å forholde seg til andre mennesker, med å ha en meningsfullt hverdag. Og dette er konkrete temaer som vi tar opp i dette traumestabiliserende kurset. Og en har konkrete øvelser for å bedre klare å regulere seg. Så dersom en kjenner seg overvildet av sinne, for eksempel, så har en øvelser som en øver på for å håndtere det. Eller hvis en føler seg veldig frakoblet, fjern, nummen, tom, så er det konkrete øvelser og verktøy til hvordan en kan vekke seg selv. Hvordan kan en hjelpe seg selv på en mer konstruktiv måte? Elin Marie er nyansatt erfaringskonsulent på Blå Kors Borgestadklinikken. Det er ikke lenge siden hun selv var pasient her. Jeg begynte å ruse meg da jeg var 17 år. Vært av og på inn i rusen, 3 år i rus og 3 år av rus. Helt til jeg ble fysisk avhengig av opiater og benzo. Jeg ble lagt inn på Borgestadklinikken i februar 2013. Veide da 43 kilo og var psykotisk og veldig syk. Når jeg kom inn til behandling, så hadde ikke jeg noe ønske om egentlig å være her. Jeg skulle bare være her 14 dager til ruskonsulenten min hadde roet seg, så skulle jeg ut og ruse meg mer. Kjæresten min hadde reist i fengsel, og jeg var endelig fri til å ruse meg uten begrensninger. Så ble jeg såpass syk og såpass abstinent at jeg ble her lenge nok til å få lov til å kjenne på den følelsen av å være rusfri. Og den følelsen at det er en mulighet for meg også å leve uten rus. Det var én miljøpersonell nede, og så var det 3 her oppe som virkelig utgjorde forskjellen for meg da. Jeg er overbevist om at det er på grunn av de at det gikk bra med meg. Tar vi og setter den her og teller hvor mange vi skal være, ja. Når man jobber med rusbehandling, så må man jobbe helhetlig. Og tverrfaglig samarbeid og godt planlagte pasientforløp er noe vi etterstreber.
Det er mange instanser som er inne i et behandlingsløp i TSB, både på den kommunale og i spesialisthelsetjenesten. Derfor er det å få til sømløse, gode løp som pasienten ønsker og har tro på, veldig viktig for oss. Velkommen. Hei. Behandlingen her, det er mye forskjellig. Det er alt fra individuelle samtaler, parsamtaler, barnesamtaler, hele familiesamtaler, foreldreveiledning, gruppeterapi. Så det er mange ting som har skjedd med deg som gjør at du er pappa på en annen måte enn noen før? Ja, jeg er jo mer til stede. Medisinsk behandling. Vi utreder både kognitive funksjoner og psykisk helse og ruslidelse. Og så bruker vi mye tid på fysisk aktivitet. Vi vet at fysisk aktivitet er veldig bra fordi det gjør noe med hjernen vår. Men det er også bra, for det tar et fokus og gir mye energi. For meg så har det handlet om å bygge seg identitet, for jeg visste ikke hva jeg likte. Så jeg begynte med å trene på treningsstudiet og styrke, og gå turer. Så jeg har funnet mye identiteten min i det å være fysisk aktiv. Det er ikke så viktig hva jeg gjør. Så det viktigste er at jeg er fysisk aktiv og prøver nye ting. Og i år så prøvde jeg for første gang å gå på langrenn. Første turen var 1,4 mil, og var helt fantastisk. Jeg har hatet langrenn hele livet, og nå bare elsket jeg det. Det var kjempegøy. Så det med fritidsaktiviteter og trening er utrolig viktig. Det å få selvtillit og kjenne at kroppen fungerer igjen, at den blir sterk. Jeg har aldri vært i bedre fysisk form enn det er nå. Og det er godt. Det er en stor del av nøkkelen i forhold til det å bli glad i seg selv og ha det bra med seg selv. Så kommer du ned på knærne dine, helt ned på matta. Ellers er det miljøterapi som er hovedsøylen i behandling utover alle disse mer spissa tingene som behandlerne gjør. Og målet det er å skape en struktur, ha klare rammer og regler for miljøet vårt, skape gode relasjoner både mellom pasienter og de ansatte. Jeg har sittet her og meditert en del. Tilby trygghet til pasientene. Det er ofte en av de tingene som pasientene setter mest pris på, at de faktisk kan slappe av og være trygge. Så systematisk og gjennomtenkt tilrettelegging er viktig. Du har jo vært her først 3 måneder, og så var du hjem noen uker, og så kom du tilbake. Hvilken betydning har du hatt for deg å ha den tida i behandling? Ja, tida er veldig viktig. At du har og vet at du har tid, og det tar tid. Og folkene som jobber vet at det tar tid. Og er villige til å bruke tid på det. Felles plattform egentlig, det da? Ja. Det betyr mye. Ja. Og så er det jo alt det med hjelpa rundt, jeg vet. Ja. Ja. Vi erfarer at det å kunne tilby sekvensielle innleggelser og si hvis det er nødvendig, at vi kan være med et lengre stykke på veien enn denne ene innleggelsen. Vi ønsker å samarbeide med deg før du kommer til innleggelse, under innleggelsen, mellom innleggelser og etter innleggelsen. Til du og de som du jobber sammen med, eller bor sammen med, eller har med å gjøre, tenk at nå trenger dere ikke lenger. For det er veldig sjelden at noen vil ha hjelp lenger enn det de har behov for. Så det tror jeg ikke vi skal være så redde for. Men vi tenker at det med tilbakefall er helt naturlig når man jobber med rus, at det tar tid der. Men vi må bruke de tilbakefallene eller de humpene i veien må vi lære av, sammen med den og dem som blir utsatt for det. Og så må vi jobbe videre. For vi begynner ikke på null hver gang vi møtes på nytt igjen. Vi fortsetter å bygge noe sammen. Og det ser vi på som veldig helseeffektivt og meningsfullt. Og vi opplever at det er å ta rusproblemer på alvor da, og bruke tid. Jobbe med mange forskjellige livsområder, og det å trekke inn familie og nettverk. Det gir resultat. Spillavhengighet rammer stadig flere, og mange får raskt store problemer når spillingen tar overhånd. Blå Kors tilbyr behandling til spillavhengige på flere steder rundt om i landet. Her på Poliklinikken i Oslo er halvparten av alle pasientene som behandles spillavhengige. Vi har lang erfaring med å behandle folk som sliter med spill på poliklinikken hos oss. Kort sagt så kan vi si at vi har 3 typer behandling. Du kan gå inn på spillkontroll.no og bare ta tester for deg selv og behandle deg selv. Hvis ikke det er nok, så kan du
kontakte fastlege eller NAV og søke deg inn på en korttidsbehandling, det vil si en behandling fra 6-8 ganger, kort intensiv terapi, hvor vi bruker anerkjente metoder. Og da er det å snakke om problemet og øve på å kjenne igjen tanker, følelser knyttet til spill, bli kjent med hvordan man lokkes til spill. Og det tredje trinnet hos oss er en vanlig poliklinisk oppfølging, hvor vi har lengre type behandling over flere måneder. Ønske om å vinne. Folk som sliter med spill, og du spiller for mye penger, så får du raskt problemer, økonomiske problemer, som da får også relasjonelle problemer. Og mange spillere som kommer til oss, de sier at de hadde enda brukt noen rusmidler, hadde enda brukt alkohol. Det hadde nesten vært bedre, for det er mer kjent i befolkningen, og det har vi erfaringer med. Men for en spiller så har han ikke dette stoffet som han tilfører seg aktivt, og det er vanskeligere for folk å skjønne det. Og derfor så blir det mer skambelagt. Dette med spill. Var det de rommet her? Ja, her har jeg hatt håpsutstilling med konsert en gang. Med to venner. Stemmer det. Helge har tilbrakt mye tid på Borgestadklinikken i Skien. I dag er han rusfri, men fremdeles kommer han til gruppesamtaler for ikke å glemme at han er alkoholiker, som han selv sier det. Jeg er sånn som har gått gjennom alle de verste scenariene som kan skje i livet mitt i forhold til ulykker og dødsfall. Så for meg handler det vel om at jeg hele tiden har tenkt at det går aldri an å gjøre for mye i forhold til å holde seg edru. Men det går an å gjøre for lite. Og i dag er jeg bare innmari glad for at jeg slipper å drikke. Det var helt nødvendig å drikke. Så forskjellen fra før jeg kom inn her og var i behandling, og nå etterpå, det er at før var hver oppvåkning om morgenen, det var sånn, faen, enda en jævla dag. Mens nå våkner jeg hver morgen. Hva bringer denne dagen, tro? Enten jeg er litt deprimert eller hva det er, så har jeg den. Så det er spennende å leve. Og det er faktisk ganske nytt i mitt liv. Så jeg er stolt av den jobben jeg gjorde her. Og jeg er stolt av de folka som var med meg på den reisa. Og jeg har fått mot til ei framtid. Da Cecilie ble gravid, var hun aktiv rusbruker. Og for å beskytte henne selv og barn i magen, ble hun innlagt her på Borgestadklinikken. I dag er hun rusfri, tobarnsmamma og i full gang med utdanning. For meg så har det vært viktig å møte mennesker som har lignende historie, men som lever et godt og fungerende liv i dag. Fordi at det har gitt meg mye håp, da, at hvis andre har klart det, så klarer jeg det også. Så hyggelig å se deg! Så det har vært viktig for meg, og så har det vært viktig for meg å bli inkludert i lokalsamfunnet, da, om man skal si det sånn. At når jeg har vært i barnehagen, for eksempel, på møter der, og at foreldrene der inviterer hjem, altså at man, liksom, at man, og at jeg tør å ta de sjansene, det er viktig. At man også tør å utfordre seg selv. Jeg tror at det er kanskje noe av det viktigste jeg har gjort, at hele tiden tør å utfordre meg selv litt mer enn det jeg gjorde forrige gang. Og stå i frykt. Og jo mer jeg står i frykt, jo mer mot får jeg. Og det er liksom en sånn, og når man får mange nok erfaringer på det, så begynner man å få tillit, og det er viktig å ha tillit. Og når man har fått tillit, så tør man også å gjøre mer, for man vet at det ligger gode resultater i enden da. Hvis jeg bare har tillit nå, så blir det bra. Og da gjør du som regel det. Og vi bruker også å kikke på det. Det er ikke alltid hverken med eller våre pasienter lykkes med første eller andre eller tredje forsøk. Men vi har alltid en målsetting som jeg håper på en måte en fornemmer, at en kan gå ut døra og oppleve at en er blitt møtt med respekt, en er blitt sett, og en er blitt også behandlet likeverdig.
som menneske. Da har vi oppnådd kanskje det som for oss er det aller, aller viktigste. Det som var spesielt med de menneskene som var ansatt på borgerstekten, som virkelig utgjør en forskjell for meg, det var at de så meg da. Jeg fikk følelsen av at de så meg bak rusmisbrukeren i meg. Og den følelsen var så godt å bli sett og hørt for den man var og de verdiene man hadde. Og den blikkontakten deres og måten de var rundt meg på var veldig, veldig god. Jeg husker det så innmari godt. Min drøm var jo lenge å jobbe som erfaringskonsulent på Borgestadklinikken. Og så plutselig så sitter jeg her og er det. Og det var den første drømmen min. Nå tenker jeg kanskje etter hvert neste drøm ville vært å ta høyskole og faktisk bli miljøterapeut på en rusinstitusjon. Det er neste store mål. Men akkurat her nå skal jeg bare nyte det her for alt det har vært, for jeg nyter hver dag.